alle dere som nå har stått på og kommer til å stå på for KrF i Rogaland, først en stor takk. Så er det litt kjekt å se på bakgrunnstallet at det går litt oppover, og det skaper engasjement. Vi tror jo på et samfunn som bygges nedenfra opp. Vi tror på at familiene er den minste enheten i samfunnet som bygger gode folk, fordi det er gode rammer rundt barn og unge og et mangfold av familier. Og så tror vi også at utfordringene fremover blir mange eldre, og det betyr også at vi må ha en god eldrepolitikk som treffer både de som er friske eldre og de som trenger hjelp gjennom kommunale systemer, enten det er hjemmesykepleie eller sykehjem. Og til 20. og siste år så må vi ha et eierforhold til sykehuset våre og spesialisthelsetjenesten, enten det heter sykehuset i Stavanger eller det heter Haugesund. Det betyr at vi faktisk må ha et eierforhold, sånn at vi henger i stroppen for Stortinget, at vi får de bevilgningene og den muligheten vi trenger for å skape et godt helsevesen. Så til slutt, stå på der dere er. Jeg treffer mange av dere når jeg reiser rundt. Men dette handler om å bygge landet vårt. Det handler om å påvirke med KrF sin politikk. Og takk for at du bidrar.